går vi ut av første slusa. Det var ikke rare høydeforskjellen. Det har vært noen centimeter kanskje. Jeg tar søren om vi gikk opp eller ned. Så da er vi inne i Kielkanalen. Alvor og trives. Sigurd, han er i gang med skru. Svære forhold. Ferge på vei et eller annet sted. Ja, han krysser over til andre siden. Der. Seilbåter. Og vei inn i kanalen. Da blir det en fin tur. Nydelig vær i dag også. Nå er det jo meldt at vinden skal ta seg opp noe voldsomt.